Panelet presenteres av elektrokjeden Power, Akademiet og Morus Supermix. Følger min gode venninne Ina Verholsen, sier hun at jeg faktisk har noe liggende der nede. Min venninne ved siden av her har vært på Kost i kveld. Han fortalte om One Night Stands og fikk egen sang tildelt. Men denne sangdelen her, den ble klippet ut. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control, cause the power you're supplying, it's electrifying, enough for me to do. Nei, cause you want, nei, vent, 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 you're the one that I want, you are the one that I want, who, honey, I want it, I want, don't you want her? Don't you want it? Oh yes, indeed. Men Vegard, du kan jo synge. Nei, jeg har ingen ting å komme med, men... Du hadde kommet videre i Idol. Hadde ikke det, hadde ikke det. Det tror jeg ikke. Ifølge min gode venninne, Ina Verholsen, sier hun at jeg faktisk har noe liggende der nede. NRK sier at dette blir klippet, Vegard, for at du var jo for bra. Jeg vet ikke om jeg er helt enig. Det var ikke så bra at sånn, dette ødelegger når Celine Dion skal si etterpå, for da virker ikke hun bra nok. Nei, altså greia var rett og slett at de skulle lage Norges verste duett. Og ah, ja, det er jo ikke. Nei. Men Gudnil, hun hørtes helt jævlig ut, altså bless her heart på en måte. Og du har jo faktisk hatt venninna dine for Olsen til å lete ja, langt der nede. Det er bare sånn der, jeg er bare sånn, I got chills, det er liksom sånn. Det var fint, ja. Ja, men det er sånn, det går ikke, det er bare sånn, det blir ikke Norges verste. Du kunne jo vært Norges Olivia Newton-John, du, Vegard.